Enkel, men genial. Fortsatt. Jesus Christ on my dick. Hva er det for noe bullshit? Heroes of the Storm. Som yeah. Generelt. Ja. Vi får se. Jeg synes det er gøy, jeg. Ja, men det er det som er viktig. Ja. Nei, tull da. Shit, spill. Neida. Jeg vet så vidt hva det spillet der er en gang jeg bare ser folk til å mase om det, jeg bare, faen, hva er det her for? Jeg tror det er et spill som... Det er en del som spiller det, siden de er for dårlige til å lære seg Dota. Stemme. Nei, sånn, jeg skal slutte å hate, jeg vet ikke hva som er opp og ned i verden her. Nei, jeg ser det. Jeg bare kjenner en Dota-spiller, og... Jeg bare ser det på det han sier. Det er jo ikke noe items i det, hvis dere har spilt MOBA-spill før. Jeg har skjedd at folk spiller MOBA-spill før. Mm. Og så har jeg spilt en runde, eller to runder LOL med deg en gang. Mm. Så husker jeg det? Kanskje. Kanskje jeg husker det. Det var da jeg spilte Star Wars The Old Republic, og så... Du, Erlend, jeg fant et annet spill som var litt artig. Ja. Og så, ok, jeg blir med, og så... Ja, alle er sammen med mamma og så videre, og så synes jeg det var svart. Det er dårlige nyheter til deg, Erlend. Ja. Vi kommer til å ta opp runder. Har du sett på sirkelen? Nei. Men jeg fant... Nei! Du fant deg en. Jeg fant meg en 8x. Ja. Så det lover jo ikke bra. Ja, men det som skjer da, og du dør, og så rekker ikke jeg å lute deg heller. Men da tar vi inn. Ja. Her hagler nå, salt gud. Karolina var litt gira på til EG-prøven i helga. Litt mer rart, vel. Snakket mye med han... Bror igjen til... Nei, sønnen til selv. Mm. Oi, folk! Oi. I bygget rett bortom meg. Ja, jeg plukket meg. Sitter min til meg. Nei, dem er vi i nabobygget, det som er mellom meg og deg. Eller, på hjørnet da. Det der jeg var i sted. Jeg ser dem. De er i første etasjen. Nok en. Nice. Oi, han skyddet meg. Ja, vent, vent, vent. Hold deg alive. Er han i første etasjen, ja? Nei, faen. Jo, han er andre. Jeg klarer å flashe meg selv, dum som jeg. Fikk igjen. Nice. Faen, hvor er det legge? Hvor er det drept du han? Jeg kan ikke ha fått lute noen av da. Nei. Det legger som faen, gjør du da? Kødderen hadde ikke noe bra, typisk. Ja, men hvor er han andre, men? Han var i andre etasjen her. Den men du nok da? Vær still. Det var i andre etasjen, det var den her, det. Ja? Ja? Du nokka jo en du også? Ja, nokka han, ja. Shit. Jeg drepte den ikke, jeg nokka han. Altså... Ja, men har du en kill nå? Ja. Ja? Ja. Og han var i bygget her andre. Ja, jeg vet. De er bygget der her, da. De kommer inn her, altså. Jeg kjenner han. De er utenfor nå. Nå kjenner han, tror jeg. Har du nede? Nei. Oi, spillet frys. Oi, ja, jævlig bra spill! Jævlig bra spill!